Jeg vil begynne med å takke utenriksministeren for redegjørelsen på torsdag. Også denne gang var mye av redegjørelsen via Russlands brutale krigføring i Ukraina, og det mener jeg var helt riktig. Samholdet i Europa er ekstremt viktig både nå og fremover, når konsekvensene av krigen treffer Europa enda hardere i form av vedvarende høye energipriser, høy inflasjon og høye renter. Men det er også viktig, å bevare samholdet for å kunne bevare støtten til Ukraina på alle nivåer, både når det gjelder militær hjelp, men også selvfølgelig økonomisk og humanitær hjelp og hjelp til gjenoppbygging. Jeg deler utenriksministerens vurdering av at kriser kan splitte, men i mange tilfeller bidra til sterkere samhold og fordypet samarbeid, og at pandemien og krigen er gode eksempler på det. For historien har vist at EU har en egen evne til å komme sammen og sette fart i samarbeidet i krisetider. Vi har sett det i forbindelse med migrasjon og finanskrise, og vi ser det nå i forbindelse med pandemi og krig. Og det er ikke så rart at det skjer, Landene er tett integrerte med hverandre, både økonomisk og politisk, og en krise som treffer ett land, rammer på sett og vis alle. De har felles interesser i å løse utfordringene. Det betyr jo ikke at alt EU gjør er riktig, men EU-landene legger altså i økende grad vekt på å stå sammen om løsningene fordi utfordringene er så store. Det som skjer som følge av Russlands brutale angrepskrig mot Ukraina er likevel noe nytt. Utviklingen av samarbeidet går nå raskere enn før, samarbeidet blir dypere, og det utvides til områder som tradisjonelt sett har vært mindre sentrale for EU som organisasjon. Et av disse områdene er utenriks- og forsvarspolitikk. Og det er flere årsaker til det, men i tillegg til behovet for tettere samarbeid som har kommet som en konsekvens av krigen, har også Storbritannias uttreden fra EU gjort at mange initiativ, kanskje spesielt fra Tyskland og Frankrike, nå får fart. Tradisjonelt har Storbritannia vært skeptisk til samarbeid om utenriks- og forsvarspolitikk, og EU etter brexit er mer enn 28-1. Det er en ny dynamikk på en del områder. Samtidig som det var helt riktig å bruke mye tid på krigen og konsekvensen av den i redegjørelsen, hadde utenriksministeren også mye taletid igjen, som hun valgte å ikke bruke. Jeg synes det er overraskende at hun for eksempel ikke brukte tid på å gi sine vurderinger av hva nettopp dette fordypet samarbeidet på utenriks- og forsvarspolitikk har å si for Norge. I alt inneholdt redegjørelsen bare 6 korte setninger om temaet EUs utvikling og betydning for Norge. Utenriksministeren sa blant annet at når europeisk samarbeid går inn i nye faser, vil europapolitikk også måtte utvikles og tilpasses. Så setter hun punktum. Hun peker ikke på hva det vil si, og hvordan vi best kan utvikle og tilpasse politikken vår. Det interessante å diskutere når utviklingen, integreringen og fordypningen av samarbeidet i EU går fortere og fortere, er jo selvfølgelig hvordan EU utvikler seg. Hvordan kan vi bidra til å ivareta våre interesser? Hvor skal vi søke samarbeid? Og hva med de områdene som faller utenfor EØS-avtalen, som det jo blir stadig flere av? Man kan se det samme i regjeringens mandat til det såkalte Eldring-utvalget. Utvalget har fått i oppgave å vurdere erfaringene med EØS-avtalen de 10 siste årene. Og det er jo selvfølgelig ikke uten betydning, men det interessante er jo å se på samarbeidet i de neste 10 årene, se på fremtiden. Og utenriks-, sikkerhets- og forsvarspolitikk er et av de områdene. Selv om vår sikkerhetspolitiske forankring er i NATO, er det også et område der utviklingen går fort. Dette er også et område der EU har avvist tradisjonelt å ta med tredjeland. Det er ikke Norges feil, men det er allikevel en realitet. Og selv om når EUs rolle som utenrikspolitisk aktør skyter fart, som utenriksministeren selv viser til i redegjørelsen, kan ikke regjeringen betrakte det utenfra og ikke analysere hva som skjer for Norge. For dette har også en viktig kobling til NATO. Når Finland og Sverige blir NATO-medlemmer, og 23 av 27 EU-medlemmer er allierte, snakkes det åpent i politiske kretser i Norden og resten av Europa om at EU blir sterkere i NATO. Legg også til at Danmark har avskaffet sitt forsvarsforbehold som de har hatt siden 1993, som altså betyr at Danmark nå fullt ut vil delta i utenriks- og forsvarspolitikken til EU.
Norge og Island blir de eneste NATO-landene i Norden som ikke også er med i EU. Og det betyr at mer og mer av utenriks- og forsvarspolitikken vil bli diskutert på områder Norge ikke er med.